tømmertransport med traktor og hobbyfolk. Så den har rotator som kan svinges i alle retninger. Det er fire slanger da, som kobles til på hydraulikken her. Vi har solgt denne i mange år. Det er en billig løsning. Billig og grei løsning. Den er montert på en Dongfeng-traktor som vi selger. Nei, 30 hester.